Og hvis om vi går i godlune, så kan det kanskje hende at vi får lov å komme hit en gang til. Og da vel egentlig bare å følge litt med på hva som skjer. Tusen takk for at dere kom. Kanskje dere misslur. Tore Steiner, vet du, han slipper jo katten ut av alle sekkene med en gang. Nei, kom igjen du. Nei, jeg skal bare takke dere for en herlig konsert. Og jeg ønsker dere en hjertelig tilbake. Gjerne før. Det var jeg som liksom har vært på kjøla i dag. Jeg merker ikke noe, hvor det gjelder. Ja, takk for i kveld alle sammen. Ha en fin... Vær forsiktig på deg nedover. Gå forsiktig. Tusen takk for i dag.